Stabæk. Ja, vi elsker Stabæk. Ja, vi elsker Stabæk. Uansett. Vi ikke redd for noen. Vi mister aldri troen. Stabæk vårt liv. Det vårt lag. Vi har en deilig blåstall som tør å spille fotball. Bli med og syng med oss i dag. Ja, vi elsker Stabæk. Ja, vi elsker Stabæk. Ja, vi elsker Stabæk. Uansett. Stabæk blir stadig bedre. Vi skal få lønn for strebe. Stabæk vårt liv. Det vårt lag. Vi har den beste troppen. Knuser Europa-toppen. Kom igjen og syng med oss i dag. Oh, oh, oh. Vi best. Yeah! Vi har stil. Yeah! Det blir fest. Yeah! Ingen tvil. Yeah! Da sender jeg bildet til deg. Det det første vi hører på sendingen. Har du noen fyr eller på seg? Ja, vær så god. Det var noen barn der borte som så som de ville ha. Jeg bare tar det med over til. Jeg vet ikke hvem som står der borte.
Let's go.
to find places to play. Up a little.
Hold i! Up!
Go!
Next guy! Yes! Come on, boys! It's him! Yes! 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 Daniel, you gotta speak with Marius and Eirik. So as they start coming down that side, we lock things down faster. It's too easy for them. Hold on!
Step out! Oh!
press him! Shift over. Come on, Issa. In a little bit, Marius. See more than that guy. Hold in. Little bit. Little bit. Come on. Come on, Anders. Nothing through. Nothing through. Play and forward, drive, hey, up, Nico, hey, up, up. Come on, bigger. Quick, quick. All right, fair enough. Come on, keep tempo higher. Up. Good. Good. Play. Anders, Anders. Enough, forward, forward, forward. Good. Quick, quick. Stop the match, stop the match. Okay, next. Stop. Yes, pop, pop, pop. Now look. Yeah, yeah, Nico. Good ball. Foley, stay left. Foley, stay left. Come on, come on, Emil, you're first. Go, good play. Play. Good. Under, find space. Find a little space. Yes. Yep. Email. Anders, come left! Tight! Good, Anders over, over a little bit. Forward! Yes! Okay, organize quick! Så vi står nästan fast i det här. Så vi tar det.
Back over. Hey, Nico, push everyone up fast. Hey, Anders, forward. In the midfield, don't stand next to a guy. Find a little room, play him. Next pass. Quick, next. Catch it, play it. Move inside. Tempo again. Good. Start. Up. Good. Little bit. Yes. Push out! Open up and push out! Play! Come on, take off! Come on, let's move! Thank you.
Come on. Now we must have some tempo to close things down. Now play. Good. Iron! Iron! Yes!
Okay, Anders, okay! Response, the banners, the tifos, the smoke, the fire, it signifies what Stabæk's all about. It was all pretty special. The best supporters will bleed for the club. Og da hører Morten, snakker du litt? Ja, fint. Vi. Ja. Some combinations, quick movements, good touches.
Eirik som er fin som fatter. Og Emil som får skåret, det jo virkelig... Balls on the ground, quick touches, move around. Some backing up, some sideways, some quick move. Good, quick touches. Play, look around. Get some backing up, some sideways movements. Find spaces. Go on, then some quick dribble. Det er spesielle spillere som følger opp etterpå. Jeg går rett til video når han ferdig pratet og trenger ikke det.
Det er nok av andre ting å tenke på, ass. Hvor ble det av pyrogreiene deres, da? Ja. Helst det. Det er litt kjipt å være alene og gjøre det her oppe. Når vi først har. Men det de her som skal spille, tror jeg. Jeg tror det de her som skal spille. To sek bare, hva du sa? Ja, det eneste bare at man ikke klatrer rundt helt igjen, for det gynger seg. Ja. Man ser det godt, men det bare å sette seg ned her.
Så bra igjen. Og jeg skiftet på kan virke sånn. Men jeg bare skjønner ikke hvor den skal ha forsvunnet den, for jeg... Start opp da. Forward!
Om jeg kjører digitalt så, men jeg får ikke full oppløsning her, men da kommer vi litt nærmere på straffa, liksom. Hey!
Oh!
play. Loop forward. Yes. Hard. Up, up, up! Next one, up!
Keep goal! Come on, Eric!
Inside! Oh fuck! jag må bara bränna. Good.
on! Thank you.
Okay, Luke. Too easy. Før vi går på den plakaten vi startet med. Vi sliter litt med lyden der, så vi driter I det, og så... Opp, Georgie! Hvilke? Hey! Corner, this is one more than one option! Da legger vi på slutt, altså. I noen sekunder, og så etter da. Okay. Oh! Yeah, come in! Stop! Stop! Stop!
fight. Stopper. The response, the banners, the tifos, the smoke, the fire, it signifies what Stabek's all about. It was all pretty special. The best supporters will bleed for the club.